I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. Kjære konferanter, velkommen igjen til en ny video om sakramentene. Dette er den andre videoen jeg har om sakramentene. Vi hadde i den forrige om dåpen og konfirmasjonen. Dåpen er det som gir oss inngang til det kristne livet, gjenfødelsen, at vi blir Guds barn. Konfirmasjonen, der blir vi styrket av Den hellige ånd. Så har vi det tredje her som er eukaristien, eller kommunionen, som er det sakramentet som jeg nevnte sist gang, der vi blir næret. Regelmessig får vi næring gjennom dette sakramentet. Dette er jo et veldig rikt og komplekst sakrament. Vi kan motta det ofte, hver dag. Og jeg kan bare si litt om eukaristien, kommunionen, for det kunne man snakket om om igjen og om igjen. Vi har allerede en egen video om selve messen. Om dette sakramentet, eukaristien, kommunionen, så sies det: den uuttømmelige rikdommen som finnes i dette sakramentet uttrykkes ved forskjellige navn som fremkaller sakramentets forskjellige aspekter. De viktigste navnene er eukaristien, den hellige messe, Herrens måltid, brødsbrytelse, eukaristisk feiring, minne om Herrens lidelse, død og oppstandelse, hellig offer, hellig og guddommelig liturgi, hellige mysterier, alterets aller helligste sakrament, hellig kommunion. Jesus har innstiftet dette sakramentet den siste kvelden før han ble korsfestet, der han hadde måltid med de 12 apostlene, brøt brød, delte ut og sa: dette er mitt legeme, dette er min kropp. Legeme er et litt gammeldags norsk ord, det betyr akkurat det samme som kropp. Vi kunne kanskje sagt dette er min kropp, men vi sier fortsatt mitt legeme, betyr akkurat det samme. Og etter måltidet så tok Jesus og fylte vin, druevin, i en kopp, og så sa han til disiplene: dette er mitt blod, som gis for dere, syndenes forlatelse. Og etter at han hadde feiret dette måltidet, så gikk han ut i Getsemanehagen og ba inderlig til Gud om hjelp. Og han led forferdelig. Nå skulle han forberede seg til å dø på korset. Og det er også i eukaristien at vi gjenopplever på en måte at Kristus ga seg selv for oss mennesker på korset. Han ga sin kropp for oss. Ga til blod for oss. Og det er også dette vi mottar i kommunionen etter at på en måte offer er båret frem og presten har bedt de viktige bønnene. Brød er blitt Kristi legeme, Kristi kropp, og vin er blitt Kristi blod. Dette offeret bæres frem for Gud, og så avsluttes på en måte eukaristien med at presten først spiser og drikker, og de andre i kirken også mottar den hellige kommunionen. Og når kommunionen skal skje, da sier presten noe som er viktig, som jeg ber dere om å huske. Han sier, han holder opp hostien, og gjennom også kalken, så sier han: se Guds lam, se ham som tar bort verdens synder. Salig er de som er kalt til lammets bord. Og alle svarer: Herre, jeg er ikke verdig at du går inn under mitt tak. Si bare ett ord. Blir min sjel helbredet. Det er altså den hellige kommunion. Vi mottar da Kristi legeme og blod. Og vi blir næret. Vi blir renset av dette. Vi opplever fellesskapet med Gud selv, med Kristus, med hverandre. I dette hellige og veldig viktigste på mange måter i det daglige viktigste sakramentet. Så skal jeg også nevne litt om et annet sakrament som heter skriftemålet. Det er slik at når vi døpes, så renses vi fra all synd, men så hender det nok når vi lever en stund, og 10 år, så videre, at vi synder. Og da har vi dette sakramentet, som også har flere navn. Det kalles botens sakrament, forsoningens sakrament, tilgivelsens sakrament, skriftemålets sakrament, omvendelsens sakrament. For det er altså slik, som jeg sa, at vi har fått et nytt liv gjennom dåpen,
har ikke menneskenaturens svakhet blitt helt borte. Og når vi da synder, så må vi omvende oss, vende oss bort fra vår synd. Vi må be Gud om tilgivelse, vi må be mennesker om tilgivelse. Ofte, spesielt hvis vi har syndet alvorlig, er vi også nødt til å gå til presten i skriftemålet og bekjenne våre synder. Når man tar skrifter, så forbereder man seg på forhånd, tenker gjennom sitt liv, prøver å huske hva man har gjort galt mot Gud og mot mennesker. Når man kommer inn til presten, så sier man dette. Man har full taushetsplikt. Presten har aldri lov å si et ord om dette til noen mennesker. Du kan være trygg på dette, du forteller det som ligger på ditt hjerte, altså private, intime ting kan du fortelle til presten. Og så gir han deg ofte et råd, et sted kanskje spørsmål. Og så sier du ofte, sier man på slutten, når man har sagt de forskjellige ting man har syndet og gjort galt, så sier man, dette er mine synder. Jeg angrer det jeg har gjort galt, og ber om tilgivelse. Så får man en bot, ofte noen bønner man skal be, og så gir presten deg tilgivelsen. Jeg forlater deg dine synder i Faderens, Sønnens og den Hellige Ånds navn, sier han. Vi skal ha en egen video også om selve skriftemålet litt senere, for det er det siste man gjør før man skal gjøre noe veldig viktig i kirken. Da er det vanlig, og man blir sterkt anbefalt av skriftet som et forberedelse. Så det kommer en egen video også senere om dette sakramentet. Vi har altså nå hørt om i alt 4 sakramenter, og i den siste videoen skal jeg ta de 3 siste av 7 sakramenter, dåpen og konfirmasjonen i sist video, og denne videoen om kommunionen og skriftemålet. Jeg ber dere huske etter denne videoen her, fra den hellige kommunen, hva du svarer når presten holder opp hosten og sier, se Guds lam. Da svarer du, Herre, jeg er ikke verdig at du går inn under mitt tak. Si bare ett ord, så blir min sjel helbredet. I Faderens, Sønnens og den Hellige Ånds navn. Amen.